Gruppe 13, Benedikte, Sindre, Malene, Nikolai og Remi. Sjekk hvilken vei vi skal gå der inne. Ja. Jeg tror vi skal opp den bakken her og til venstre. Der skal jeg alle ta første posten der. Skal vi gå nå? Vi har liksom masse når vi kommer ned igjen. Oh. Malene! Det går for bra, så. Vi fant ikke katten, er det? Fant ikke du katten? Jeg foreslår at vi bare går og ser oss rundt. Så vi finner veien ned igjen.